er veldig grei. Han tuller veldig mye. Det er veldig gøy. Han liker grønnsaker og frukt. Og så er han snill og grei. Han hopper og danser og leker og sånt. Bronto er en dinosaur. Og så har han veldig hvite tenner. Og så har han stripete genser, og så har han en fin og blå bukse og en grønn hatt.